Hej tid. Ser du det? Gott att vara här. Allt är gott att vara i elden. Jag var näkra färgerna. Första färg är väl att tala i elden till i 40 år sedan. Det här är gamla elden. Det här var deilig vikskifte här i Svenninga Lofte och som Absalonsen och Evore. Och människor blir frälst. Ett deilig vikskifte. Och så gick det nog snäck år. Og det var atter der. Alltid at Ragnar bør komme. Og det var nesten deilig. Det var veldig nægget for en skyen. Ja. Og så har vi haft tverfna hjertemål. Men i kveld skulle vi få fri for tog. Få hjertefri. Til det. Jeg kom huske om en liten søve som Osvald Kjerpo platt å fortelle. Det var 4 mann som diskuterer i bibelomsetninger. Hver nu vært han besta. Og det tror ikke at han var så øyelig. Han ene han takte og sier ikke, men hinner teir var ordentlig oppsetter på det her. Så leter vi ut ned i fjordet at han domte så øyelig nekv best omsetningen til mammasøn. Å, så er hun omsett på yplene. Ja, hun omsetter han daglig og i gode verskons. Og det er nek om det. Men jeg skal fjerde det som jeg husker om, det som kom faktisk til meg sammen med møte i kveld. Det var dette her at kunne gjøre evangeliet. Og jeg får takke her Johannes 16, vers 25-26. Her sier Jesus at dette her i høvsprestabønnsøyne at det rettvise feir heimeren hever ikke kjent til. Men jeg har kjent til, og hese har sanna, at du hever sendt meg. Og jeg har kunngjørst heim og navntøyt, og skal kunngjøre heim til, for at kærleikjen, og du hever elska meg vi, skal være ui heimon, og jeg ui heimon. Helt ommettelig godt. Det som er så heftig med vi, at her uttrykket det første som Jesus sier, at han har vendt seg til feiren, så sier han, heimeren har ikke kjent det, men jeg har kjent det. Og at jeg uttrykket at det er hodet heimeren, det kan dekke i så ommedelige jeg. Det kan med annet dekke i ødel heimsens mennesker, så så elsker jeg god heimen, at han gav sånn sånn. Og ta det også om heimsens mennesker, det er uttrykt her. Men det som Jesus sier på til her, heimen har ikke kjent det, er ikke bare menneskene i heimen, men alt det omkvarvet som mennesker er i, ikke bare hus og det er ikke til omkvarvet, men lukkam til antallige omkvarvet som mennesker er jo i. Og hesten heimer har omgant og kjent feiren og kjent den kærleikan som bor i honom. Og det kan han ikke. Tøy, okkara første foreldre, som finner verilig å kjenne Guds kærleika og Guds nærvære. Ta i teg så for ut i omkvarvet heimen. Det blir jo kort ut ur Orstagaren. Og så stiftet det familie. Ta av teg bråte vi feiren. Det må ha vært øyelig fyrir deg. Det er ikke ivast og det er myskre kommer inn i deg, og i stedet for til ljøse tilværende som de var jo i. Onkel har sagt i samband med til at de var nætjen, at de var faktisk ikke nætjen, tog at de var omgjert av Guds stort, av Guds ljøse, og alle hans er nærvære. Men ta i til ble bråte, ta rakta vi at de var nætjen. Bæg så og så. Eisne til at det andalige, at det mentala, at nå er det nætje. Nå er alt han harmonieren,
allt han frieren, allt han nøgtsemme, allt han gleden, som teg note bæra og i overflow, og i edans urstagar. Det har kvett. Så det må ha vært en øyde sakner utamom. Og så leis færa teg faktisk ut i heimen. Og her var ikke til å bæra visser, som teg var i atleid til. Kjolt, det er Guds løyve, det er kærleikan, nøyina, og det er kunna kvila. Tui svette og strev kom ikke inn i myndene for en 18 fatle. Og til å si at det er åren til her at de være i en fullkomne harmoni. Det er ikke til at de bare har gjort ønske. Det har gjort alt det som vi mennesker elsker å slippe å gjøre, men som vi kanskje ofte ikke har tøyd til. Og så venner vi dere opp via løvstøyl at vi er så stresset, ja, vi tår ikke en gang at binda fri og ikke gjøre. Ofte kanskje tror jeg mennesker tår ikke å møte seg selv. Det er ikke for å møte seg selv. Alt dette her kunne være om fætland ikke øvelse. Men de gode uverleggene og valgte til myskelsens vald, til myskelsens herre. Så jeg sa, de få bøtten, og at bøtten heimer vil fylte vi menneskebøtten, så kjenner de ikke til det som akkurat første foreldre ennå for hadde kjent. Og kan være, for det vet vi ikke, men aller helst så har de tåsa om etter. Det var aller helst tåsa vi under bøtten om hvor så fantastisk det er. Men det åtte ikke. Det er det mistet. Og du kan ikke gjøre noe mist vujer. Det er omøvlet. Du kan si at lander om at jeg vil det yngste at jeg kunne give det, men jeg har mistet. Du får ikke give det da. Og her var sikna jeg atmosfæren, nærværen, som det ene hadde kjent. Det kunne jeg bare fortelle om. Og i tog ligger det her som Jesus sier at rattvise feir, heimeren, har ikke kjent det. Men jeg har kjent det. Og han var jo oppe her, tja feirsen. Så han kjente, for så vidt ikke til myskre, og til den tomleikan, som heter heimer 8, og ui fyren av krossen. Da han råpar av krossen, god mun, kvui tu færen framme. Ta smakka Jesus og i fotlasta mål, allan tomleikan, alla fraverna av færsens kærleika, og fytling og nerver. Og det gjør det for okkom. Og i oppbæringen vil sagt om eldsjekven, at det er hin annar deien. Og så hva er det så den fyrre deien? Det var det som jeg nevnte Jan, det er første foreldre kvette vi feiren. Feiren har ikke vendt seg fra teimen. De vendt seg fra hånd og kvette, ja. Men ta og Jesus råpar dette her ut. Ta han råpar, god mot, hvor er du færen fra meg? Ta får han faktisk i kjøkkenen den annan deian, fyr i okkom. Fyr at vi skulle slippe fra å smakka annan deian. Og fyr sjåvand at opprattet til, men han måtte jo kjøkkene til fyr at han kunde gjøre okkom alt det som feiren innebär. At vi kunde komma til feiren, så måtte han gjøre opp vi hit. Han måtte fullkomlig gjøre av i alt det ønda, alt det myskre. Altså, han måtte faktisk drepa deg.
Fyra to kunde eia livet, eia kærlegan og nøyene. Og hette her tid, hette her var det som skulle kunngjørast. Kanskje lukka Arne kom inn til det, så tenkte vi på å lukka lese eisene ur Johannes 1, velkjent. Og her sier han, fri, let jeg tikkun etter, fri mun, gjev jeg tikkun, ikke som heimeren gjever. Ikke som heimeren gjever, gjev jeg tikkun. Hjertet tikkar øttest ikke, og misser ikke mot. Og hvordan det så hesen heimer, og i øtlån røyner, at få fri på ankramata. Bæg i middelen tjauer, vi kjenner til å være til krutsk atter, økere nær omkvarve, men eisene til einstaklingen. Hva det heimeren hever å gjøre? Hva det sin myrke heimeren hever å gjøre? Det mengt og kvært, og jeg får ikke nevne noen av ting nå, men alt mulig som ikke det som Jesus gjør. Det hever heimene bjør, og det alle mulige snedja treiter vi, alle mulige underlige, ofta religiøs krumspring som skal gjøres, fire at man kan fortelle seg selv, så nå kan jeg kanskje njøte fri. Det er han ikke. Men Jesus sier, ikke som heimere gjør. Så Jesus hever faktisk som så unga treiter. Det eneste at svære atter og på den kærleika som han hever vust okkom, og som han Og kærleiken, han jo helt avfætlig. Og det djupaste så uttrykker fire kærleika mittelen mann og kvinne. Det så løsende, så at det her tog da det kommer noen bøten, ja, men så kunne ikke annen elske det. Så det okkar ekne, ja. Men da det kommer mittelen tvei, så det ikke nok at Anna elskar, eller forelskar. Fyra kærleiken kan bli en end som attesvær til kærleiken. Og det kærleikens attesvær. Og du sier Jesus her langt opp igjen her, Jesus svarer hon, om nægar elskar meg heldre enn ormut, og feimun skal elska han, og vi skulle komme til hansare og teka bostad tja honom. Fri lad tikkun etter. Fri mun gjevi tikkun, ikkje som heimeren gjevi tikkun, hjersta tikkar øttest ikkje, og missi ikkje måte. Og hette her veldig av siktelse til at Jesus virkelig kom inn i heimen. Hette her at dårdare nasjoner, han som god, men som ikke råkner til fire rån stenta i Filippe Braun, at være jaunløyge gods. Nei, altså selv så sier han undantøy, og gjør det seg menneska løyker, og tar jeg stigen fram som menneska. Vil han løyen til deg, ja, kross deg. Fire at vi skulle få fætris ned. Jesus har gjort alt det. Alt det tunga. Alt det som var omøvelig til å kunne gjøre. Alt det gjør det han. Fire okkon. Fire at vi skulle få fætris uges ned. Og det som så blir så omedelig viktig her, begge ta, og til enda det i det, til kunngjøringsnavt. Det at det har vært sagt fra deg. Vi kjenner uttrykket kunngjører. Da i utvarpet har også lysa fra en til øren som har også viktig å si om at når bakterier og vatten eller et eller annet så det kunngjører. Det skal sies fra. Og det som det men hette her uttrykket vi kunngjøre evangeliet, det et øyelig størst uttrykk. Det faktisk en spørning om at proklamera
en stærfesting, faktisk at råpa ut, og tar vi tås om evangeliet, så det at man råpa ut gledebåskapen. Gledebåskapen om at synd mun bøtt, til Jesus, han tog han av seg. Og ikke bare gledebåskapen om at mun synd bøtt, men at himmelsens egna liv kommet til mun vid talsmannen hele andan. Så at jeg eier i det. Og for et eneste menneske, vi Jesus eier henne her frien som han tar seg om her, som han gjør dere. Han har faktisk vært like han giver og alt det atter som dere første foreldre ikke skatt jo om, kan man si, at det var åløyene. Alt det som vi skulle ha finnet han veien til Jesus vunnet dere. Til det han kommet i. At gjøre dere til altså. Det bare så det bare så størst at det jeg skal lese sin det vi kan takke til døms om Paulus. Paulus tjener Jesu Krist, kattler vår til apostel. Kåsen at kunngjøre evangelium Guds, etla kåsen til å råpa ut glede i bådskapet. Og han sier, eisen i Rom 1, at det var Rom 1, han sier, jeg tog for min part til reier at kunngjøre evangeliet, eisen for tikkene som i Rom, tog skammest ikke vi evangeliet. Det jo kraftgods, hver tog til frelse som tror, begge gjøta fyrst og grikka. Rett vise Guds av trygg åpenberast og tog fire trygg som skriver i rettvise skal livet av trygg. Og tar vi sånn som trygg vi har sammenhengen her, så det allit til at lyder av. Han som lyder av evangeliet. Han som lyder av at Jesus Kristus hever fire måneder skuld både hemsens synd. Og teker mot hon eier disse kraftene til frelse, til bjerging. Og til outliv, som ikke bare ta, men han tror hever outliv, sier Jesus. Og så etter trett skal jeg tenke vi her eisene. Han sier her i 4 Korint 1 at det er ikke god til 4 at jeg ångan av til kunne ha døpt utan Krispus og Gaius, så andre kan si at tid var døpt til navnmot. Ta døpt i eisen til Stefanas. Annars veit jeg meg ångan annan hava døpt. Kristus sendte meg jo ikke at døypa, men at kunngjøre evangeliet. Altså at råpa glede på bådskapen ut. Ikke vi vysen åren, for at krosser Kristus skulle ikke missa kraftsynda. Så i år krossens vist heim og dorskap som fortapas, men okkur som frelst vera til kraftgods. Så det er nok så størst at det han sier at det Paulus som sier at han som omtaler og forklarer okkur om dåpen som ingen annar. Men det var ikke det han var kjent til. Og trykve, det stendet ganske for mye råkning, trykve, det var tog, jeg skulle til å være hekta oppe i dåpen, evangeliet, så var så øyelig kjøtt at det ble menneskeversk. Så det motversk, så har jeg gjort med at jeg kan. Hvis det en fire har tatt mot evangeliet, har tatt mot gledebådskapen, at alt gjørst, alt til reier. Kommer til alt til reier. Det det som trykve. Og han sier det hvordan han stærfest det her. Og så skal jeg enda vise ned i 1 Korint, kapittel 8. Jeg elsker det vers. Tid kjenner jo nøye Herre okkara Jesu Kristus, at han fire tykkara skuld gjørdes fataker, eller vi kan si at for okkara skuld gjørdes fataker, ta i han være ryker, for at vi fatakt hansara skuld være ryk. Dette en kærleik som han ikke til å skilja.
Og for å røyne her at råkne ut og forstanda, så det ikke til å skilja. Ta I vidt råkne ut, så det alltid neka for neka, og det skal helst være lyka vire, ja. Det ikke her. Det ikke lyka vire. Hva fikk Jesus at det fire? Jo, han fikk akkurat kærleik. Han fikk atsvær på sin kærleik. Og det var til han langstett. Det var til han kom til. Det at vi svære, ja, og takk imot honom. Og lete han være fytlingen og gjøre livet. Og det så veldig. Det så størst. Og jeg vet, jeg sannført om det. Først eneste ett menneske som fær evangeliet inn I sitt hjerte, blir løst fra, ja, det var kanskje som øylet, men faktisk fra øtlen trobleikum. Det ikke tog at omstøvner her alltid vil lagt der, slett ikke. Og jeg sitter I morgen og en møte, og I City Church og hørst en, det var så størst. Hvordan han fortalte, hvordan Jesus kom inn I hans liv, og fortalte han mer damer det. Ikke bare elskede, men mer damer det, mer damer det samme vittar. Og så fortalte han søvnene til seg, hvordan han var, han ville tro på nok, kanskje mye parten av livet til seg, og var kommet til Iran, og tar vår tvær her, hadde vært nekre dier, og vi utdatter, så vet jeg stekker I passen. Passen tids fra dem, tar vi setter I fangsel, og I nødje viker, så vil han avbarter kvann einasta einde. Kvann han einasta einde. Og det han samme med avren, så bare til han kvann det. Og han spyr herre, ja, men hvordan kan jeg elske han? Hvordan kan jeg elske han? Nei, du kanst ikke. La meg slippe elske han. Og han forteller fra her, som hvordan han senest før han sa en tann her, sier vi han at hvis dette her skal være resten av min liv, hesten dagligdagen at du boka meg, ja, men kunne så ikke bli viner? Og han sier først nei, det var omøvlet. Det kunne ikke viner. Men han bare vi Kristus syndaleg, og vi åren som han fær, så vinner han. Og det enda vi han rett rundt håndene fram, og vi slipper han I atter. Men det så unga de atter, aller helst tog, hos jeg bare meg selv, han vil slippe fra at la boka han atter, det var det som han sett det til. Så det ikke til at omstøvner alltid lettere. Det slett ikke det. Men han som eier dette her innan huset, eier faktisk allan himmelen. Og det eier vi død. Vi tror Jesus, så eier vi faktisk allan himmelen. Tog tid kjenner jo når jeg har okkar Jesus Krist, han fyrir tykkere skuld gjørtes fataker, ta jeg meg ryker. Fire at vi fatakt hans her. Skuld være ryk. Amen. Nu tog Daniel under vid till bådskapet som Herren lagt mer just. Det är sista versen som han läs. Och han kände inte vad det skulle tala om. Och till detta till känna till 17 Korinter 8 nutch. Till känna ju nej Herre och Jesus Kristus. Att han för tyckare skuld Kjørtes fatak, ta I han var ryk. 4 tid vi fatak hansara, skuld då være ryk. Kære syskjen, det som oppdager meg sjalvån er at jeg skapte meg sjalvån skøyvar omstøver. Så jeg kunne ikke komme kjenne nei. Og hva spør det til? Jo, han sanger sier, til og røyn, men trygg.
Det er Kristi blod som frelser, det er og røy, men trygg. Så synker han om en ursrets med og foran, som armabiten vær, og i frelstor vær av nøkron, han sa og fann seg sær. Men armeren opphangt. Og vi er ikke armen. Så var det ei. Og skriften lærer oss til at anså tid har tidse og i møte Kristi Jesus Herren, så lever så løs og gjør. Ikke vi er røyne. Ikke vi er røyne. Da jeg leser Titusbrevet, så sørst det her i øren kapitlet og kommer ned til 11. vers, at han sier at nøye Guds er åpenbær. Øtlån mennesken til frelse, og hån vener åkne opp. At nok da, god løse, være lærerkjenter, livet samlige, rattvist, og godelige, og i heimen som nå med han ved vant. Og kjenn. Hvordan ganger vi den ogjat her? Potladol, jeg nevnte det i Bibelmannen sørste kveld. Potladol nevnte ofte, og i sin lyst og i vittnesborden, han enda ofte møte, og berger ofte møte, hette at samkomnar og i Tyskland, brøra samkomnar, da Hitler takk ved valgt noen, ter sett seg fire, altså, at her skulle bia fire, og skal lese det opp. Det er i 4. Timotheusbrev 2. Så glever han jo at du enda akkurat så som du gjør det. Herren løyte det sånn. Så griper han av til østen. Det er i 4. Timotheusbrev 2. Praktisere dette. Og dette stedfester det som du sier. Jeg anvender nå først av øtlån om at bønner, akadlaner, forbønner, takkargjerer, vil helt nær for øtlån mennesker, for kongen, og øtlån i høyt er sett. Så kommer jeg tanke seg. Fire av vidt. Her er ikke møte, ikke nætvinning, men bøn. Ikke en opposisjon, ikke krav. Det er bort fire av vidt kunne leve stilt og fria litt lov, og i øtlom godsøtt og si brøy, hette er god til frelser okkara, godt og tett. Og så sendte Hitler spioner inn, tar seg ut det her, tar hørt og stedet for fram. Det var ikke et illt år om nekran, de bøvå, og de fink og til, som Herren er lova. Så skulle vi leve stilt og fria litt lov, øtlom godsett og siprin. Og til opplevde de, ånden av tøymen. Det er alt sagt. Jeg ble så gripen, jeg fortalte dette. Men jeg skilte ikke løyka vel nøyen. Og til å være så nøyest, og i møyne tjeneste, at lette nøyen er rått. Og jeg søtter det også her, når vi leser litt til langkår, så søtter vi til, hvordan jeg til virkeie, og jeg venter etter til Titusbrevet, til tatt vi her. Det neste brevet er 1817, Titusbrevet 2. Han sier her, men tala to, som sømmer seg inn i høylene om å lære. Og så om gamle menn og om gamle kvinner. Og der skulle lære at det er unge. Og så var 5 og bedre seg samlige et, være røyner, huslier og alt det her. Og amen, i den unge menn, jeg var samlige nabbor, og vise øtlån, her sjálvan som firemynd og gav verskon ber fram ut
avspilta siprua læro. Heilnæma, avlastan til talen. Og så kommer det til. Så møtstøve mævren vil til skammar, vite at han ikke hever å sia om okk. Og så træler, og så framveges. Kvoi nøye Guds åpenbæra ødlån menneskene til frelse. Og hån vener okken opp. Det hån og ikke nækka vidt sett okken fyr. Vi kunne ikke sett okken nækka fyr. Det var henne at løya. Og at vi løya. Og alt det her. Og hån vener okken opp at nokt av godløse, innan veranlige gjenter, de var samelige, rattvust og godlige heimen som nu medan vi vant inn av sjæl og vevn, og åpenbering dårtar en stora Guds og frelsar okkara, Jesu Kristus, som gav seg sjálvan fyrir okkon, at løys okkon ødlån lovløse, og ransa seg sjálvun, oknar folk og til gauversk. Hele hetta, og amen, og refsa vi ødlån myndløyga, at ongan vann vera til. Jeg finner ikke hitt. Og bra, jeg finner ikke hitt harskande til samkom gods at seta seg mot tøyet. Og tøy, Daniel, greip at han mot hjert. Kunne vi ikke være viner. Vi kvann seg han da, han som boka han. Men det var ikke det han ville innan sjálvor. Det var ærer i honom. Og tar vi av hold til litt ytla, så det en annan som fær og til det. Og til så grøypande i hese tøy, av være en tryggvande, tøy ber Herren til ikke vi søgne nøye, så være du ikke ljøs. Det blir ikke til. Og i Salmo 3, trus, at leser vi noen underfått år fra David, og jeg skal lese det. Det alltid til så en standard at David fikk fæter i hessen her, som Salmo 3 taler om, hva han sier hess i årene, og det som mengan hørst dette her midtaste vers i hessen salmen, og lykkevel ikke tidsta til mitt hjerte. Han sier, god, du god moin, og jeg sa ikke til Orla, salmen tister etter det her, halte moin og lunges etter det her, og i torron lande, som ligger måttlest utan vann, såleis har vi hukt etter det her, og i halvt det om noen, for jeg suttja veldig tøyt, og dår tøyna, og så kommer det tøyna i tøyn, bedre enn løyve. Bare er moiner prøysat her. Såleis skal jeg lova til her, så langt som er livet, og i navnet tøyna skal jeg litt opphende moiner, som er merke og av fite skal salmen være mett, og vi lovsynkjande varron skal movor moin prøysat her, ta i minnes til å leve moine, hokse om til av nattarvøknon, så to hever vært hjelp moin, og vi vantja skokka tøynun raup i harst av glei. Hvordan nekva at ytla er inn i myndene, hvordan nekva opposisjon og imot i ætlån tøy, som vil, og i ledkjendan heimen, så er han såntor, Ongen, det er ikke det, det er kattlet til av Guds nøye. Og ta grøypen mot hjertet her i kveld, at Herren skulle legge det av mot sinne. Vi har sånn jeg bruk for det selv. Hvordan skulle mennesker take mot Jesus, hvis jeg ikke lå ikke stå noen? Når sette han seg mot nøkron, av tog som han måtte lå og dodja. Fyrir okkon, han visste det,
at han skulle gänga in i allt detta. För att det glädjeliga av ödlom glädjeliga och det lyckligaste av ödlom lyckliga kunde åknas akkom som sitter i kväll och taimon som höjra av annan hatt. Hesa löterna sända. Och tid, kære syskjen, så glädjor nu i blir gammal. Så glädjor för min avmarskan. Jag lika med någon och jag kan inte långkor. Så jag näka slitar på. Så skriften sier det. Skriften sier det til dømes og i det sørste parten. Jeg har sagt noe Korintbrev kapitel 3. Jeg god er anden. Og alt vet som vi ankom for i anledningen er speklet dårlig gods. Vi bare ombrøy til så moment fra dårlig til dårlig som fra Herren og i anden. Og så kommer du inn i 4. kapittel, 1. vers, og ta sier han taget av hesa tjenest. Og jeg minnes deg først for grøy på at her er det en tjenest det er speklet til. Han sier, ja. At vi som er angår for anledning er speklet dårlig gods. Det er ombrøtt til så moment fra dårlig til dårlig som fra Herren andre. Og taget av hesa tjenest, så misser vi ikke med det. Nei, vi har sagt at hun leis fra en skamlige løgnegøtten, og vi han færdes orkos og ærlige, vi færdes fram i svitje. Nei, sier han, vi har lett sannløygan åpna fram, tala vi til samvisk og kvars menneske, og be at jeg takker mot i okk. Og så sier han, det en evangelium okkara, og ta fjord mot hjertet. Det en evangelium okkara fjalt, så det at han får tapas til fjalt, her som godren til hesen heime, blinda også med denne vantrykkvande, tog til sorts ljøse fra evangelium, og hver ljøse? Ja, det har vi at Jesus er ljøse, men han sier, så langt som i heimen, ljøsansens. Men hva kom han til? Det gjør akkom til ljøsansens. Ljøs som skoer i myskren. Ljøs som lyser opp. Og til har du nærkran til lyse og nærkran person som var så sækleser som Jesus. Det var ångan til noen søk og i hånden og i møte noen aldri. Han visste at bardagen ble bæra vunnen og i sækleser. Og akkara bardagen ble bæra vunnen og i det samme sækleser. Så nu han ui akkara likame. Han bor i det. Og tid. Hette han løyshela som mennesker lønnsast etter. Og jeg så ikke det fire mer hvordan underfullt er. Jeg kommer til mennesker ved Jesu navn og og jeg har ikke det, jeg har vidt sånne flere for at det var herren. Og da jeg sa hvordan jeg var brøtt, disse sørste ferien her i Vidtjana, jeg har ikke Vidtjana enn tro, og så får jeg ut av sjukehuset, og jeg kjente han ikke. Så etla kom vi ferdig her, men hva sier 3. kapittel, og i 17. Korintbrevet, nettopp om etter her, 16. vers, at om så utvarstes menneske okkara gong til gruntar, så ender nødjast av innvarstes menneske okkara derfra deg, så i trångt okkara som stokkot og løtt, viskar okkara større og større ivla, vi har fytling av dård, så vi har ikke det kjønnelige for eia, men det er kjønnelige. Det kjønnelige tøymlet, hitt av kjønnelige revet, og ta ikke så først inn langkår. I 4. kapittel og 5. kapittel så leser du, tøy vid horest. Og vite så langt vi der, og heim og likam vi borte fra herren. Og så kan du lese til tøyen, og anden gjør det livande ut her, bæg over horester, og ikke med seg med det, og alt det her. Det er just en verre løs ut her, men 8 gås nøye ber ikke til. 8 gås nøye ber ikke til.
Han sier i salmen 43, var smatje og suttje at Herren er gavur. Og Peter kommer at til så i de brev i Ørenka, vi skal enda vi tog i Ørenkapitlet. Og i 4 brevene til Peter. Og du leser her og ser, verilige, hvordan du skal leve, og etter hvordan Herren er gjørst, tøyt lov til røyer, er gengen og i trygg, og møtt, og jeg elsker at også med det her. For jeg har brev 2. Treje en så nøyfatt bøtt, etter henne øvma blant av mjölk årsens, feria tid av henne kunne veksa til frelso. Så satt som tid av smakka at Herren er gavur. Kommer til hans er en livande støyn, som måste vreka av mennesken, men er god i utvalder og døyrabærer, og så kommer det til, og lete til kun selv. Det er langst av vi drøkka, og lete til kun selv. Som livande støynar, bytja opp til antallet hus, heilegan prestaskap, jeg ber fram antallig offer som vi Jesus Kristi toknas gode. Det er bare 8 navn. Da hverst 8 navn så øynafer skal kvarva, navnet Jesus standa skal, ja, underfolk skal løse alle ræver, iver sång og hørspespel. Himmelsk lema er om navnet Jesus. Det er navnet som har øtlom ber og tid, og det gjør det her. Men bare om nøyen slipper fram at han var som vi har hørt andre tale, vi har kommet til trygg, så er nøyen han som færre oss til å være akkurat de som Herren atle kan være i snøyme og til fjønt. Det er ei røyn men trygg, det er ei røyn men trygg. Hvert Jesu blå kan frelse. Det er ei røyn men trygg. Og let det standa fast og gjørst nokkara. Det er personligt. Jeg kan ikke gjøre det for det, og du kan ikke gjøre det for meg, men jeg kan som skrivas det være 4 døgn. Det var Herren nokken, og han var fullkommen 4 døgn, og det ønsker han nokken å være 4 okkara medmennesker. For alt som er kommet sammen med. Og god djeve til må være røstlite. Jeg har som funnet det, og i navnet Jesus her. Amen.